Men vi skal holde oss på Vestlandet, og nærere 200 klimaaksjonister, mellom de Greta Thunberg og artisten Aurora, har i dag blokkert oljeraffineriet på Mongstad. 10 aksjonister ble fjernet av politiet ut av tryggleikssonen på raffineriet. Og aksjonistene de er fremdeles på plass på Mongstad, eller utenfor raffineriet. Og hva skjer der i kveld, Kristel? Det må være lov å si at det er rolig og dempet stemning her på Mongstad. Det er fortsatt en god del aksjonister som er her. For kort tid siden så kom det en tankbil som demonstrantene lot slippe gjennom sperringen. Alternativet var at politiet avblåste demonstrasjonen, og det ville de ikke. Men de fleste har vært her siden 6:30 i dag tidlig. Det har vært masse aktivitet. Se på dette. This oil terminal is a crime scene. Harde ord, stort alvor, sterke virkemiddel. Norsk olje og norsk energipolitikk er i fokus i internasjonal klimakamp. Ja, det vi försöker göra dels att vi stänger ner verksamheten för Norges största oljeterminal. Men också för att vi skickar ett tydligt budskap att vi har kommit hit hundratals aktivister från runt om i Europa visar att vi står bakom den norska klimatrörelsens krav och att vi har ögonen på Norge i det här valet som kommer vara avgörande för hela världen. Mongstad var avsperret og til vanns. Politiet greip inn da aksjonistene padlet innenfor tryggleikssonen. Vi var innenfor en sikkerhetszone, men altså, hva er det i forhold til så mye ødeleggelse og tap av liv som skjer rundt i verden? Til sammen 4 personer ble arresterte for å ikke ville samarbeide med politiet. Just like the sea, I don't know where to go. For aksjonistene er dette en desperat kamp. For eksistensen og for fremtiden. Da mener de folk flest må tåle at veier har vært stengte og dagliglivet forstyrret. Og jeg vet at det her er mange som ser på som noe som er i veien, og noe som er litt ubehagelig og ikke beleilig. Det er jo helsen til hele jorden vår. Er du redd for at mange synes at virkemiddelbruken er så ekstrem at det er vanskelig for folk å støtte den? Hva er det som er ekstremt med å si at vi vil ha en beboelig planet? De får i alle fall lov å stoppe trafikken ut og inn fra Mongstad utover kvelden og natta. Sånn som det er nå, så er det en stille, rolig, fredelig markering. Dette er en del av ytringsfriheten. De skal få lov å ytre seg og komme med sitt budskap. 10 demonstranter i båter og i kajakker er eskortert bort og anmeldes for å ha brutt sikkerhetssonen ved Equinors anlegg på Mongstad i Nordhordland. Politiet begrunner anmeldelsen med at det var fare for liv og helse. Aktivistgruppa Extinction Rebellion aksjonerer både til havs og på land mot oljeraffineriet og har sperret av veien til anlegget. Rundt 200 aktivister, inkludert Greta Thunberg og artisten Aurora, er med på denne aksjonen, og målet er å få norske myndigheter til å fase ut olje- og gassnæringen. Det blir väldigt uppenbart att Norges självbild inte stämmer överens med verkligheten. Man ser sig själv som någon som går i spetsen för mänskliga rättigheter, fred och hållbarhet samtidigt som man är en enormt stor oljeproducent och olja leder till direkt död och förstörelse. Det är vetenskapen kristallklar om och att det här helt enkelt inte går ihop. Her i Norge så er jo olje en veldig stor del av vår økonomi og vår identitet på en måte, som er på veldig mange spirituelle måter en veldig trist ting, siden vi har så mye godt også i landet, en natur, nydelige folk, nydelig musikk, gammel historie. Jeg er så lei av at vi aldri finner en bedre måte å leve på som mennesker og medmennesker med jorden rundt oss og menneskene rundt oss og dyrene rundt oss, og at vi bare holder på den samme måten, når vi burde fokusere så utrolig mye mer på å prøve å gjøre ting bedre. Jeg synes det er viktig å stå
opp for det du synes er rett. Hva betyr det at Aurora støtter opp under dette, for eksempel, at hun bidrar? Det är ju avgörande att folk med plattformar och som folk ser upp till använder de plattformarna till att lyfta upp de här livsavgörande frågorna. Särskilt i länder som Norge som då har så stor global påverkan eftersom att man är Europas största oljeproducent. Folk som har en plattform och medvetet varje dag väljer att inte använda den kan jag inte förlåta. Liker med sånne her ting, det at folk er modige, og de liker å skape oppmerksomhet rundt noe som kan bli glemt i alt maset av både viktige, men også uviktige ting som vi fokuserer på hele tiden. Så å være her, det minner mitt indre barn på hva som er viktig. Så liker jeg å gjøre det for eksempel min nevø og hans fremtid, gjøre han stolt. Deres relasjon, dere venner, eller? Jag hoppas det. Ja. Jeg er så lei av at vi aldri finner en bedre måte å leve på som mennesker. Jeg ville hilse på alle som var her, og vise min støtte. Kanskje synge litt for dem. Skal jeg sikkert være her ganske lenge. Vi burde fokusere så utrolig mye mer på å prøve å gjøre ting bedre. Man må av og til være litt i veien for at dagliglivet skal gå rundt. Så har vi alle vår rolle i å gjøre verden bedre. Greta er jo aktivist, og alle folkene her er aktivister. Og jeg er også aktivist på min måte. You cannot eat money, oh no. You cannot eat money, oh no. When the last tree has fallen and the rivers are poison, you cannot eat money, oh no. When the last tree has fallen and the rivers are poison, you cannot eat money.